Sånn. Da tar vi opp igjen, og vi skal ta noen flere eksempler før vi går på objektorientert programmering. Ja. Vekk med den. La oss lage en my list. Og der skal det være en streng og et totall, for eksempel. Og så tar vi den samme og gjør den til og gjør den som en tuppel. Og så kan vi gjøre den der som en dictionary også. Så da bør vi kalle den my dict. Og da er nøkkelen vår A, og verdien er string. Og her borte er nøkkelen vår B, og verdien er 2. Og for moro skyld så kan vi jo ta med et sett også. Og det er rett og slett en dictionary uten nøkler. Sånn. Og så kan vi printe ut det litt her. My list på indeks 0. Og my tuppel. Er det en eller to p-er forresten der? En. Jeg tror vi tar en. Så kommer vi ikke med så mye vranglære. Ja. Skal vi ta med my dicto da. Og der kan vi ikke bruke numeriske indekser, ikke sant? Der må vi bruke nøkkelen. Enten A eller B, men hvis vi skal ha den som tilsynelatende er på første plass der, så tar vi den. Og på settet, der har vi ingen nøkler, så der kan vi bruke 0. Håpet er at vi får ut omtrent det samme på de fire linjene, hvis vi ikke har skrevet så mye feil. Skal vi se. Og så sier den der at den tillater ikke indeksing. Hva bruker vi da? Da må vi gå og slå opp. Skal vi kommentere ut den linja der? Akkurat nå skal vi ikke bruke tid på den. Fikser det etterpå. De tre første var viktigst. Så du ser my list og my tuple. Der bruker vi akkurat samme tilgang. Vi bruker rett og slett indeksen. Akkurat nå er det jo lett å vite hva som er hva, siden jeg kalte variabelen for my list og my tuple. Hvis du ikke vet det, så er det det jeg egentlig skulle frem til nå, det var at vi hadde type. Type my list. Og type my tuple. Kanskje jeg slipper å skrive rundt, print rundt det også? Nei. Det må vi ha med. Hvis jeg hadde vært i Python-tolkeren, så hadde jeg sluppet det her, men nå får vi hive med en print da. Ser du det? At en lista, det er en klasse type liste, og tupperen er en klasse tuppel. Så hver gang dere lurer på hva noen ting er, så kan dere gjøre det. Og for å fullføre her, så kan vi jo ta en string 1 som inneholder 1, og 1 som inneholder tallet 1. Og så kan vi gjøre akkurat det samme her nede. Ja, skal vi gjøre det her oppe kanskje. Det er ikke så nøye. Print, type, string 1. Og da matcher de. Sånn. Og 1. Og så skal vi si, for å avslutte her, så sier vi exit 0, så slipper vi å kjøre resten av koden nedover der. Og da ser dere at det som vi har tenkt på som en kjedelig tekststring, det er en klasse det også. Og det er nettopp derfor vi kan bruke alle de vakre funksjonene på den. Om det nå er format, eller split, eller join, eller hva nå det er. Så det har vært på en måte skjult grundig for oss. Vi har skjønt det innimellom. Men alt sammen her er klasser. Det er ingenting som er bare vanlige
banale ting. Det vi skal gjøre nå når jeg ferdig med de eksemplene å begynne å lage noen klasser selv da. Det ikke så vanskelig. Og da kan vi også definere funksjoner som kan operere på tingene våre, eller objekt som vi kaller det. Og nå skal jeg faktisk ikke fikse den der feilen med myset. Det kan dere slå opp selv, hvordan dere henter ut verdier ut av et set. Det var ikke fokuset på denne øvingen. Fokuset var type, og så var det litt om sortering. Så nå tenkte jeg skulle ta en... Skal vi ta den mjuke mesteparten av koden her. Og så skal vi ta en liste her, sånn. Med 10, 2 og 8. Ja, så vet dere at vi kan bare sortere den der helt fint med sort, sånn som det der. Skal vi printe den ut bare for moro skyld. Den gjør det in place, så da må vi, ja, det var det der, ikke sant? Den gjør det in place, så den returnerer ingenting. Den endrer bare lista, så vi må faktisk ha den på neste linje. Det er med sorted vi kunne ha gjort det. Sånn, da har vi fått det sortert. Ikke noe mye magisk med det i det hele tatt. Så husker dere den varianten som jeg brukte, som jeg tenkte jeg brukte. Det er sorted, hvor det sier lista som input. Den returnerer en ny liste og beholder den gamle. Så skal jeg bare ta bort den der. Så da kan vi ha, den kan vi si print på, for den returnerer faktisk en ny liste. Og så for moro skyld så printer jeg den gamle lista under, bare for å bekrefte at den ikke er endret. Så bare se forskjellen på de to, det kan være greit å huske. Det kan være praktisk det. Så det er en, når jeg bruker sorted, nå så får jeg en sortert, men my list er uforandret. Men hvis du brukte sort-funksjonen på lista, så var det gjort in place, så da ble den ikke bevart. Men det her er jo ikke så spennende. Det som er spennende er hva som skjer når du tar et tuppel og putter det inn i lista di og prøver å sortere. Så la oss si at det vi har i lista, det er alderen og navn. Vi har en hel haug med personer som er puttet inn i lista. Og den første, han er 10 år, og han heter Paul. Det var første tuplet. Husk bare, i en liste så kan jeg putte hva som helst, så i stedet for et enkelt tall nå, så putter jeg inn 3 tupler inni her. Ja, så han var 2 år. Eller, det er kanskje Lise det der da. Og hvem er det som er 8 da? Det er ikke godt å si. Mons. Ja. Hvordan går det å sortere det her da, må man tro? Nei, det er jo ikke så godt å si. Tar de summen av tuplene, ja, nei, gudene vet. Nei, det går veldig fint. Vanligvis så sorterer det på... Ok, skal vi se. Først må vi ta en coding til UTF-8, fikk vi øvd på det. Dere husker det? Vi må si fra i Notepad at det skal være en UTF-8-fil for å holde... Så det gikk jo fantastisk bra. Hvis du tar og sorterer noe som er et tuppel, så sorterer den bare på den første verdien i tuppelen. Rett og slett. Og det kan være kjempepraktisk. For at nå kunne jeg hive på masse her nå. Jeg kunne hive på favoritthobbyen, som er fotball på den her. Og så videre bortover. Og så kunne jeg likevel sortert det fint. Jeg kan sikkert sortere det selv om det er forskjellig lengde også. Ja. Den sorterer på den første, ok? Bare sånn at jeg er klar over det, at når dere sorterer en liste som består av tupler, sorterer den på den første verdien. Det kan være utrolig hendig, men hva hvis du hadde lyst til å sortere på den andre da? Husker vi hvordan vi gjorde det? Skal vi se om vi klarer det. Sorted key. Og key, det var den funksjonen vi skulle bruke for å
hente ut den verdien det skulle sorteres på. Dere husker vi brukte små og store bokstaver en gang. Så vi brukte string lower for å gjøre noe. Og det spørsmålet om vi kan bruke noe her. Vi kan bruke avanserte ting, lambda-funksjoner og sånne ting. Men den gangen her så gjør vi nok en gang det samme som sist. My sort funk. Og så, det her er på en måte den uelegante måten å gjøre det på. Googler dere rundt, så vil dere se at de bruker lambda-funksjoner. Men siden lambda-funksjoner ikke sier oss noe som helst, så dropper vi det. Vi gjør det enkelt. Vi definerer my sort funk, som tar, den tar faktisk et tuppel inn da, i det tilfellet her, så vi kan da skrive tuppel. Og så skal den returnere det du skal sortere på. Og hvis du skulle sortert på 10-tallet, eller på det første, så du kan du bare gjenta det da. Sånn. Får vi det samme nå, må man tro. Så hver gang vi skal sortere og sammenligne, så sender vi altså inn det som står i lista, tuppelet, og så henter vi ut den første verdien. Og da er målet at jeg skal få det samme som jeg hadde i sted. Det gikk veldig bra. Hvis jeg har lyst til å sortere på navn, så ser jeg at navnet er sånn at de kommer i akkurat samme rekkefølge med sortere på navn. Er det greit hvis jeg bytter navn på en, så vi ser at det blir forskjell? Det må man få lov til å gjøre. Skal vi se. Lise må hete Stine, kanskje. Ok, noen gang sorterer på tall. Det er Stine først. Hvis vi endrer sorteringsfunksjonen vår og tar ut det andre elementet i tuplet, at det er det vi skal sammenligne, altså vi skal sammenligne Paul og Stine og Mons, så kommer Stine sist. Ikke sant? Så vi husker at den key-funksjonen som lar oss hente ut hva vi skal sammenligne med, og så vet vi det at hvis vi ikke gjør noe som helst, så tar den første i tuplet, som er en utrolig hendig egenskap. For da kan du ha sånne situasjoner som det her, at du har det første er det du skal sortere på, og så masse annen informasjon etter. Ja, greit. Så det er nesten som magi, men det er veldig fint at det fungerer. Er det noe mer vi må si om det her da? Vi hadde sett. Ja, continue. Det lovte jeg å vise. Så da må vi ha for-løkke, og da kan vi jo vise range igjen nå da. For num in range fra 0 til 10, som altså gir oss tallet fra 0 til og med 9. Og så skal vi gjøre det sånn at vi skal bare skrive ut partallet, skal vi gjøre det? Ja, prøver det. Så if, og så må vi si num, og så tar vi den der og deler på 2. Så hvis resten er 0, da har vi et partall. Da er det delelig på 2, vi er enige med det. Hvis ikke, så kan dere gå hjem og lese. Det der påstår jeg at et partall. Print num. Det ble et dårlig eksempel det her, for så vidt. Men jeg kanskje klarer å berge meg inn med å skrive den her på slutten. Veldig, veldig dårlig eksempel, men vi får leve med det. Dere er veldig vant til break. Men det break gjør er at den tar deg ut av hele forløkka. Du bare stopper, ikke sant? Det continue gjør er at den avslutter akkurat den loopen du er inne i nå, og hopper opp på starten igjen. Så den her skriver ut tallet, hvis det er et heltall, og hvis ikke så hopper den opp til toppen igjen. Hva skjer med den linja her da? Når skrives den ut? Ja, dit kommer du bare ned hvis du ikke treffer continue.
Altså der oppe hvor det er, altså når det er et partall. Jeg må bare prøve at det virker da, det er alltid like spennende. Og så må vi fortsatt ta med sånne der. 0 er et partall, 2 er et partall, og så videre. Hvis vi får moroskyld nå, dere husker pass, den gjør ingenting. Så nå bytter jeg ut continue med pass. Da skriver den ut er et partall hele tiden, ikke sant? Er vi med? Så når vi sier continue, da avslutter vi her, og så går vi helt opp til starten igjen. Vi gjør ikke koden som kommer etter. Bare for å gjøre det helt klart, så tar vi enda litt flere. Og det der er veldig, veldig hendig. Fordi at hvis det var sånn at at her nede hadde vi masse utregning, skal vi se. Jeg skal skrive en kommentar. Masse tung utregning som var veldig, veldig kjedelig. Som tok lang tid. Og så hadde du bare lyst til å gjøre det for oddetallene dine. Det er mer denne varianten som er vanlig. Så hvis tallet ditt er et partall, nå har jeg byttet helt om da. Så hvis tallet er et partall, så skal jeg ikke gjøre noe som helst. Ellers så skal jeg gjøre masse tung utregning. Eller printe det ut, for så vidt. Utregning for nummer. Det er en klassisk type. Altså du starter forløkka di med å sjekke om det er vits å gjøre noe. Hvis det ikke er vits å gjøre noe, så sier du continue, for da hopper du opp til starten igjen. Det betyr altså at du avbryter ikke forløkka di som sånn, du fortsetter med forløkka, men du avbryter akkurat den ene loopen du er i nå. Og det er ofte at du har behov for det. For at du ikke trenger å regne videre. Så i det tilfellet her nå, så har vi altså gjort det helt omvendt, at for partall så trenger vi ikke regne ut, men for oddetall så trenger vi det. Masse tung regning for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nei, 1, 3, 5, 7, 9. Er dere med? Så continue, avbryter akkurat der du er, og hopper opp til starten igjen. Men løkka går videre. Men hvis vi sier break, så kommer vi jo ingen vei her, for da går vi ut med en gang. For det første tallet vi ser på er 0, som er et partall. Ja. Så break og continue er kjempenyttige. Og sammen med range så er det helt supert. Var det noe mer da? Nei, egentlig ikke. Vi kan gi oss der, og så kan vi se litt på objektorientering. Da skal vi begynne med å... Vi kan holde oss i denne testing. Så hva er en klasse? Ja, det er en beholder, eller en beskrivelse av en beholder, som har variabler og funksjoner. Begge deler. Kapsla inn i en beholder. Og så kan du ved hjelp av den klassedefinisjonen, som en tegning eller en blueprint, eller hva du vil, ved hjelp av den klassedefinisjonen kan du lage masse kopier. Og de kopiene kaller vi en instance, eller av og til så kaller vi for et objekt. Så du har altså en beskrivelse av noe, så kan du lage masse kopier som lever sitt eget liv. De er litt sånn som tupler. Nei, det var litt dårlig eksempel, for du kan endre de. Men de lever sitt eget liv og er ikke koblet sammen, men de har samme grunnform. Så du kan si at du kan lage en klasse person. Det er ganske vanlig, ikke sant? Og en person, den har fornavn og etternavn. Kanskje en fødselsdato. Og så kan du lage noen funksjoner, for eksempel en funksjon som returnerer hvor gammel han er. Og det er lett å regne ut fordi at du vet årstallet han var født. Det er allerede en del av klassen. Men det her kan vi lage på andre måter. Vi kan lage en person, og han har
Ja. Ja. Name. Et eller annet. Han heter vel Hans da, igjen. Dette er en dictionary, ikke sant? Birth. Og akkurat nå så holder vi oss til årstall. Skal jeg lyge litt da, for en gang skyld. 45. Og sier det et tall, sånn. Og den her, den... legger på. Og den her er en dictionary. Og det er også en beholder, ikke sant? Den inneholder nøkkelverdipar, og du kan hente ut. Så vi kan si person name. Men vi har egentlig ikke noen god måte å definere funksjoner på den der. Og vi har heller ikke noen måte å kontrollere hvordan den skal se ut. For hvis, la oss kalle den for person 1 da, så lager jeg person 2. Og det er ingenting som hindrer meg for å kalle den her for name x, og den her for birth date. Så da må jeg drive og huske på da, at jeg må ha person 2, og hvis jeg har, hvis jeg har person 2 dictionaryen, så er det name x, og hvis det er den andre, så er det name. Det er ingen som ville gjort denne typen feil, men poenget er at dictionaryen, jeg legger ingen føringer på hvordan jeg skal gjøre det. Det er en veldig fleksibel datastruktur, men den har ingen blåtegning på hvordan ting skal se ut. Vi kan jo bare... Skal vi se sånn, print. Sånn, Hans Hans. Okay, hvis vi har lyst til å gjøre det litt bedre enn det her, så kan vi jo lage en modul. Kan vi ikke gjøre det? Jo, det kan vi selvfølgelig. Vi kan lage en modul som inneholder det vi trenger. Så, ja... Da kan vi definere en funksjon, kalle den for age. Ja, den kan få lov til å ha year som input, og så tar vi... Ja, det finnes selvfølgelig masse datofunksjoner i Python som kan gjøre vanvittige manipulasjoner med datoer og årstall og regne ut i det hele tatt. Men akkurat nå så gjør vi det på dumme måten, at vi bare opererer med år, og så videre. Return. Og nå vet vi ikke helt når han er født enn det her, men foreløpig så gjør vi bare sånn som det her. Jeg skal bedre det litt etter hvert. Year minus birth. Ok. Ja. Skal vi ha noe mer? Ja. Som standard kan vi si at alle sammen er født i 1970 da. Hva skal vi lagre det her som? Jo, vi skal kalle det for testing module. Py. Den her definerer en funksjon og en variabel. Skal vi ta med en variabel til forresten? Vi hadde jo på de andre så hadde vi name. Og det er fortsatt Hans. Hvis vi nå går tilbake til det eksempelet vårt her. Ja. Så kan vi import den der modulen vår. Testing module. Det vil gå bra. Og så kan vi, ja, den koden her kan vi putte langt, langt ned nå. Så kan vi si exit 0, bare for å passe på at vi ikke kjører den. Så var det litt langt. Navnet der da. Ja, ja. Hvis vi har lyst til å hente ut navnet på han der. Nå går ikke det der bra, for det er litt dumt med den bindestreken der. Gjør sånn da. Nå skal jeg endre navnet på den her.
skal vi ta bort den bindestreken som var der nede. Dere vet jo at når vi har sånne moduler, så kan vi hente ut ting fra dem ved å bruke punktumnotasjon. Det har vi jo gjort flere ganger når vi brukte argv. Så kunne du skrive sys.argv, eller så brukte dere from sys import argv, og da slapp dere av sys foran. Men vi kan printe ut navnet ved å skrive sånn. Vi kan printe ut hva var det vi kalte det? Birth? Eller birth date? Er det noen som husker det? Nei, vi prøver birth da, så ser vi hva som skjer. Og det er nå jeg da vil at dere skal stoppe et lite øyeblikk, og så ser dere her at det er veldig likt mellom den dictionaryen her og den modulen. Dictionaryen, så brukte du nøkkelen som indeks, så sa du person 1 og person 2, mens her oppe bruker du bare punktum. Og i det øyeblikket du har en modul, så kan du gjøre mer avanserte ting, for du kan kalle den funksjonen du definerte inn der. Testing module. Hva funksjonen heter? Age. Og hvis ikke vi satt noe som helst, så vil den ta den standardverdien, som var 1970 min 45, bør det bli da. Ja. Og så siden det der er mulig å endre, så kan vi jo si at han var ikke født i 1970, men han var født i 1960. Så kan vi kjøre en gang til. Og da ser vi at vi faktisk endret på verdien i modulen. Akkurat sånn som vi kan endre på verdien i en dictionary. Så her printer jeg ut standardverdien, og så går jeg på linje 5 og bare endrer den. Så denne modulen min, den gir meg en litt bedre datastruktur da, kanskje, fordi at jeg har ikke lov til å endre verdien på nøkkelen. Jeg vet ikke om dere er med, men vi må prøve å forklare i hvert fall sånn at dere skjønner at her nede på dictionaryen, på person 1 og person 2, så er det ingenting som kontrollerer hva den nøkkelen der er. Jeg kan kalle den hva jeg vil. Selvfølgelig så vil en god programmerer passe på at den er den samme hele tiden, men det kan komme noen som kaller den for name, og så kommer det kanskje noen som skriver norsk kode da, og som skriver det i navn. Begge to har gode intensjoner. Og så skal man prøve å bruke de her to dictionaryene på samme vis, og så kan man ikke det fordi at nøklene er feil. Hvis du bruker denne modulen min, så er den nøkkelen der, det er en egenskap til modulen, jeg kan ikke endre den. Den heter name, alltid. Jeg kan endre verdien til den, men jeg kan ikke endre nøkkelen. Så jeg kan gå inn noen gang og skrive testing module name, og han heter ikke Hans, han heter Per. Og så kan vi prøve å skrive ut igjen. Og så ser vi at det har endret seg fra Hans til Per. Ok, så jeg har fått en litt bedre datastruktur ved å bruke en modul. Men ulempe med den her er at den modulen kan inneholde én person. Men som regel så har vi et register over 10.000 kunder. Så vi må gå litt lenger. Og det er da vi lager en klasse som beskriver hvordan en person ser ut. Altså, hvilke variabler har en person? Hvilke funksjoner har han? Og så kan vi lage så mange kopier vi vil av den klassen. Og en sånn kopi, det kaller vi en instans, og de er helt uavhengige av hverandre. Så la oss prøve å gjøre det, og så ser vi om det her gir mening. Dette er samme argumentasjon som han bruker i læreboka, da. Så vi får class. Så nå er det et nytt nøkkelord. Og så må vi lagre det, sånn som skjønner at det er Python-kode. Og siden jeg skal lage en personklasse, så er det, dere så at testing-modul virker litt teit. Så la oss nå kalle filer for person nå da, så blir det litt mer sånn at det henger ihop. Men det må ikke henge ihop. Person.py. Og da så vi en gang at det var det, ja. Og på klasser så er det ofte sånn at man starter med stor bokstav, men du må ikke. Og for å ikke forvirre dere så mye, så skal jeg holde meg til samme syntaks som læreboka, med object inni der. I moderne kode, i Python 3, så vil dere se at
de ofte utelater den der. Og en god grunn til å utelate den der at det veldig, veldig forvirrende. For det objektet som står der, det faktisk en klasse. Nei, du trenger ha ingenting. Du kan ha det sånn. Men jeg skal holde meg til den syntaksen som læreboka bruker i det tilfellet her faktisk. Tro det eller ei. Så den her, den har da den her konstruksjonen her, og så kan vi, skal vi se, bare slå på den her indenten, så vi har den på plass. Def age, skal vi bruke den igjen da, for moro skyld. Ja. Spørs hvor avansert vi skal gjøre det til å begynne med da. Ja, vi skal vi nøye oss med å ta den her litt spesielle funksjonen her kanskje først. Ikke at det her hjelper så mye, dere blir ikke noe mindre forvirret av det, men det er i hvert fall en veldig standard ting å gjøre. La oss begynne med en personklasse som bare har ett attributt, name, som er navnet. Og når du oppretter den her, så skal du angi det navnet samtidig. Og det er den her init-funksjonen som sier fra, den vi har her, at du må oppgi navnet. Og da er det sånn at den her self som står her, den er usynlig når dere bruker klassen. Når dere bruker den. Men den må være der når dere definerer. Så la oss prøve å bruke denne klassen da. Men det er altså bare en definisjon av en klasse som inneholder attributtet navn. Nothing else. Og det er spørsmålet om vi skal kanskje lage en ny fil i det her. Ja, det kan vi. Import person. Se. Person example 1. Py. Så når vi sier import person, da importerer vi bare den filen som heter person.py. Ikke sant? Og inni den så definerer vi klassen person, så nå kan vi si at ja, hva skal vi kalle den da? Persons, nei, person bare akkurat nå. New person. Kanskje vi ikke trenger new foran heller. Hans. Det er nå jeg begynner å rote sammen alle språkene man har lært seg, så nå er det her veldig sannsynlig at det går gærent, men det går bra. Jeg tåler å ta feil. Da prøver vi å kjøre en gang. Men det var feil fil. Den vi holdt på med nå, det var person example 1. Import person. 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 Må vi ha new foran? Hva heter det? Jeg prøver new da bare en gang. Nei. Er det noe vi skal bare rett og slett slå opp i læreboka? For at jeg vet at jeg kommer til å klure masse hvis jeg skal prøve å huske. Men det går bra. Skal vi se, vi har kommet til 40. Man har masse. Han har kjørt samme som jeg har gjort her nedover. Bla, bla, bla. Der har vi initen som han definerer. Og så skal vi bruke den der. My stuff. Så det burde ha funket, sånn som jeg gjorde først. Så hvorfor gjorde jeg ikke det?
import per zon, per zon. Nei, det burde ikke være det. Det ble vel litt Klaas Song. Skal vi gjøre det i samme fil da, rett og slett? For jeg tror ikke vi skal være nødvendig å si Pybak heller, for det skal... Ja. Nei, da gjør vi det i samme fil. Det er helt i orden. Da tar vi den koden vår. Sånn. Og så går vi inn der hvor vi har definert den. Det er mulig at vi må pakke denne klassen vår i, som en modul i søkestien til Python for at det skal virke. Jeg trodde det virket i samme mappe også, men det gjorde det åpenbart ikke. Så nå gjør vi det her. Oppretter en person med navnet hans, og så tester vi at vi skriver ut. Sånn. Og da kan vi gå tilbake her. Og så var det ikke eksempel 1, men nå var det person py. Og da får vi ut... Hans, det var ikke så veldig overraskende. Men jeg tenkte kanskje bare for å vise at det her er litt mer anvendelig, så skal vi lage litt flere av dem da. Så persons, det er en tom liste av personer. Og så tar vi append. Så legger vi til en person Hans. Og en Per, og så videre. Så vi har en liste av personer. Og så kan vi for person in persons. Da går vi bare gjennom lista vår, og det vi har ut da, det er, skal vi ta og printe ut typen først, kanskje bare så vi er enige om at det fungerer her. Ja. Så vi har en klasse her oppe som bare gjør en ting, det er at den setter navnet til personen til navn. Så har vi en liste her, liste med personer, og så legger vi inn først personen Hans og personen Per. Så bare for å verifisere at det virker, så går vi gjennom den lista og printer ut det. Ja, det der er klassen person. Grunnen til at du får denne main foran er nettopp fordi at vi ikke definerte det i sin egen fil, men at det ligger i hovedfilen hvor vi kjører koden. Ja, men det så fint ut. Da kan vi gjøre det vi egentlig hadde tenkt til. Og hente ut navnet. Og da kan vi bare bruke punktumnotasjon. Det skal gå helt fint. For det er et attributt, heter det. Det som er i utgangspunktet bare en variabel i klassen din, kaller du et attributt til klassen. Hans og Per. Men foreløpig er denne klassen her latterlig kjedelig. Vi kan jo begynne å hive på litt flere funksjoner da. Info. Jeg er self name. Ja, ta med et kolon bak der kanskje. Så i stedet for å gjøre den her print person name, så kan vi kose oss og si person info. Nå har vi definert en funksjon i klassen vår, altså en funksjon som kan operere på objektet. Akkurat sånn som vi hadde funksjoner som opererte på tekststrenger, hvor vi hadde format og join og split og alt det her, så kan vi nå ha en som virker på den enkelte personen. Jeg er Hans, jeg er Per. Ok, nå tenkte jeg at jeg skulle ta bort denne lista, for det er noen av dere som kanskje synes at det ble mye styr på en gang, og så skal vi konsentrere oss om ett objekt. Mitt poeng var bare at når vi nå har lagde en sånn klasse, så kan vi bruke den til å lage mange instanser eller mange objekter av samme klasse. Vi har altså en beskrivelse av hvordan en klasse ser ut, og så lager vi kopier av den. Så nå har vi, i det tilfellet her, så har vi to personer. Så kunne du lage 10.000 hvis du ville.
alle sammen ville vært like. Alle sammen var garantert at de hadde et navn. Alle sammen hadde den der infofunksjonen. Men nå skal jeg redusere det her ned tilbake til bare å ha en. Så variabelen hans, det inneholder personen hans bare nå. Skal vi nøye oss med han? Så ingen blir forvirret av at det var en forløkke der. Så for å få info om han hans, så kaller vi infofunksjonen. Og da får vi selvfølgelig bare tilbake jeg er hans. Og så er spørsmålet, skal vi legge til noe mer kanskje i den der init-funksjonen? Age, kanskje? Altså når du oppretter en sånn, så kan du jo sette alder nå. Og da må vi ha med det der. Eller kanskje det var birth vi holdt på med. Skal vi holde oss til det? Ja, det skal vi. Birth. Og birth. Og da later vi fortsatt som at det er 1945 eller noe. Og da kan vi jo, jeg er, skal vi se, self name, født, og da får vi en feil på den sikkert, self birth. Fordi at vi har glemt å si, nei den husker vi, ja, så fint. Det er hans, født 1945. Og så kan vi definere så mange funksjoner vi vil. Det er da det begynner å bli gøy da. For at det her personobjektet hans her, det vil nå hele tiden huske navnet og årstallet. Så kan vi lage en hel masse funksjoner ut av det her som er fint og nyttig. Så jeg skal fullføre den her age-funksjonen som vi hadde sist. Så hvis ikke vi angir noe år, så bruker vi årets år. Men som sagt, det finnes funksjoner for å finne ut det. Return. Year minus self birth. Print. Hans er, ja, skal vi ta og gjøre det sånn. Og der det er hans age og gammel. Så vi sier ingenting, og da, hva får vi da? Hvor mangler vi? Ja, vi mangler en der. Og det ser vi på at det var lysegrått litt vel langt. Nei. Og så heter det birth, ikke bluff. Sånn, nå han er 70 år gammel. Det er helt supert. Så du har altså en beskrivelse av hvordan noe skal se ut. Du lager masse kopier av de, og de kan du bruke. Og du kan definere funksjoner på de som gjør de veldig hendige. Og du er hele tiden garantert at alle sammen oppfører seg likt. Alle kopiene dine er helt identiske i oppførsel. Og så er spørsmålet da, og det er kanskje det her han lærebokforfatteren prater litt om, og jeg har gått over tida om. Jeg skal avslutte hvert øyeblikk. Trenger vi objektorientert programmering? Yes, men ikke for enkle programmer. Så det vi kommer til å gjøre i det kurset her, så hadde vi kanskje klart oss uten det. Men i det øyeblikket du lager et stort program, så trenger du det, fordi at de her objektene, de innkapsler dataene dine, og oppbevarer de på ett sted, og de skjuler, hold på å si, kompleksiteten. Nå har jeg tatt to enkle funksjoner her, og en person som bare har to verdier. Men du skal heller tenke på det her som et regnskapssystem, hvor det du har her er transaksjoner, hvor det er versjonskontroll, det er tung styring på hva som skal vises, og så videre og så videre. Da trenger du det. Og det er det han lærebokforfatteren maser litt om, at ja, det her er komplisert,
og for i mange tilfeller helt unyttig. Men med en gang vi kommer ut i den virkelige verden, og vi lager store ting, så slipper vi ikke unna. Det er for å strukturere koden. Akkurat sånn som vi har funksjoner for å strukturere kode for å slippe å gjenta oss selv igjen og igjen og igjen, så har vi klasser for å gjøre det samme. Sånn, takk for at dere hørte på. Les læreboka også, som prøver å si det samme på en kanskje mer vellykket måte. Hvem vet?